Hei, jeg jordmor Siri fra Alt for mamma. Nå skal jeg snakke litt om det å være gravid og kjøre bil. Veldig mange kjører jo bil til og fra jobben hver dag, eller når man skal gjøre forskjellige æren. Når du har kommet litt på vei, så kan det være kjekt å bruke bilbeltet som beregnet for gravide. Det en sånn liten plate som du sitter på, og så gjør den sånn at det nederste beltet blir dratt ned, sånn at det ikke blir liggende over maven hvis du skulle være så uheldig å få en bråbrems eller krasje. Så det pri 1, bruk bilbeltet for gravide, det virker. Og så nummer 2 det at hvis du skal kjøre lange strekninger, hvis du skal kjøre mer enn 1 time, så bør du ut av bilen og gå et par runder rundt bilen eller langs med på veikanten, helst kjøre av veien selvfølgelig, sånn at du kan gå litt fritt uten å bli påkjørt. Men det å få beveget beina og sånn, det viktig i forhold til å forebygge for blodpropp. Skal du kjøre superlangt, så det jo også fornuftig å bruke støttestrømper som går godt over knærne. For da vil det være med på å hjelpe transporten av væske opp til overkroppen igjen. Det sånn at venene våre, de som transporterer blod tilbake fra tærne og fra fingrene og sånn, det det musklene som gjør, som virker som pumpe for å få blod tilbake da. Sånn at det, når du da sitter helt stille med beina, så virker jo ikke den muskelpumpen på venene, mens sånne støttestrømper, de hjelper da til sånn at blod kommer tilbake til overkroppen. Og da nedsettes faren for blodpropp. Det som også fornuftig å gjøre, jo å drikke rikelig. Hvis du vil se mer om det å være gravid og reise, så har vi en videosnutt på det. Og så har vi jo også en spillliste som handler om å være gravid i arbeid. Tusen takk for at du har sett på Alt for mamma her nå. Ha det bra!